Anja, flere dager. Høgespar. Bra, fortsett. Kom igjen. Kom igjen. Ikke spar på det nå. Kom igjen, ikke spar på det. Oppe spar på det. Flott. Ja, bra. Den var fin. Nydelig, Magnus. Nydelig. Bra. Da gjør vi klart til kata-finale for damer. Første deltaker, Elisabeth Myrstad, gjør klart. Neste er Karen Olufsen. Prøv igjen, Magnus. Prøv igjen.